Jeg var ute da på et jobb da, førre vekken. Tømde en trekammerbrunn, og så kom grabben i huset frem til meg, og så sa han, du, hur känns det å være en skitgubbe? Ja, du, sa jeg, hey, din skit. Det tykker jeg var bra sagt. Men du vet det er noe med fettet, man.